biskop Bernt Eidsvig. Pave Frans har i dag offentliggjort sin siste eksortasjon. Laudate Deum, lovpris Gud. For det første, hva en eksortasjon? Ja, det en videre utlegning av noe som allerede formulert, i hovedsak i hvert fall. Det har vært nødvendig i dette tilfellet, for Laudato Si skapte jo en viss bevegelse. Den ble lyttet til, tatt ad notam, men det fremgår vel av teksten her, som jeg har prøvd å sette meg inn i, at det var ikke nok. Hvis vi skal ta dette alvorlig, så må vi ta utfordringene alvorligere og være villige til å leve et mer nøkternt liv, både som nasjoner og som enkeltpersoner. Hva vil du si pavens hovedbudskap i denne eksortasjonen? Det hovedbudskapet som begrunnet er at vi har ikke gjort nok, og tiden går, og vi må gjøre noe nå, for det den eneste tiden vi kan forhindre alvorlige katastrofer i fremtiden. De alvorlige nok, de vi har opplevd i år. Paven avslutter med sitatet: «For når mennesker krever Guds plass, blir de sine egne verste fiender.» Hvordan vil de utlegge det? Så, det utlegger jo langt på vei seg selv. Men mennesket har nok krysset noen grenser som hadde vært bedre for menneskeheten at vi ikke hadde gjort. Og det vil si å utfordre jordens ressurser på en overmodig måte, og det for rikdomsskyld, for vinningsskyld, det noe som ikke kan fortsette, fordi da går vi imot en kollektiv ødeleggelse av jorden. Nobels fredspris deles snart ut. Hva tenkte du om pave Frans' kandidatur? Altså, hvis han var blant dem som konkurrerte, så ville jeg jo si at det veldig sterkt. Men da tror jeg ikke paven tar imot priser eller ordener eller noe av det, men jeg vil allikevel ha regnet ham som en veldig god kandidat, akkurat som pave Johannes Paul var det i begynnelsen av 90-årene. Hva anbefaler du de troende å gjøre i denne sakens anledning? Det et spørsmål for samvittighet og bønn. Altså hvordan de kan kutte ned på eget forbruk, hvordan de kan gjøre nødvendige reiser uten å forvolde skade på naturen. Det tror jeg enhver må avgjøre ut fra muligheter og ut fra samvittighet. Vil du oppfordre de troende til å lese pavens nye ord? Absolutt. Og de blir da lagt ut på katolsk.no i dag i en utmerket norsk oversettelse ved Kristine Dingstad. Les den.